tur hjem fra Molde, og I morgen dukket for en stor G19-kamp mot Rosenborg. Hvordan stemningen mot kampen, Håvard Lundsen? Stemningen imot kampen, vil jeg si, meget bra I gutter 19-gruppa. Vi har vel visst om at det var Rosenborg vi fikk et par uker nå, og med en gang vi fikk høre at det var Rosenborg, så ble jo alle gutta veldig gira. Og vi vel innstilt på å rett og slett slå Rosenborg ut av gutter 19-gruppa. Kaptein Even Thorsen, hva betyr det å få Trøndelags flaggskip, kan vi vel si, I første kamp I NM? Nei, altså, det betyr jo mye både for klubben og for oss som spiller på G19. Og så kommer det selvsagt mye folk, så det blir artig. Hva styrkene til G19-laget har? G19-laget vil jeg si et veldig kontringssterkt lag. Noe som jeg tror vil passe oss godt I morgen. I tillegg så vi besitter ganske gode tekniske ferdigheter. Og håper derfor å ikke bare forsvare oss mot Rosenborg, for det jo kjedelig. Vi ønsker å ta ned ball og spille dem ut. Hva tror du sjansene for at SFK går av med seieren, Even Thorsen? Nei, hvis du skal være realistisk, så nok sjansene ganske små. Men nei, vi prøver jo å slå dem, men det derfor vi spiller. Så nei, det blir sveende så sjokk. Hvilke oppfordringer har dere til seierfolket I morgen? Oppfordre seierfolket til å ha seg på kamp. Minne om at den starter klokka 15.00 på Gullbergene. Så håper vi flest mulig kommer og ser på oss. Da blir det artig. Siste ord, kaptein Even Thorsen. Nå blir jeg anvendt så mange.